Hei, mitt navn Jan Frick, og jeg arbeider som viseadministrerende direktør i Helse Sør-Øst ROF. En jobb som jeg begynte i for litt over 2 år siden, og har bakgrunn som kliniker. Så jeg har arbeidet her ved Oslo Universitetssykehus siden 2001 og frem til 2017 i ulike stillinger. Jeg har arbeidet innen nevrologi og er spesialist i nevrologi. Men nå er tema smittevernutstyr under covid-19. Jeg skal begynne å si litt om de utfordringene vi så ganske tidlig. Det var jo slik at vi hørte om utbruddet i Wuhan. Dette ble allmenn kjent i januar 2020. Og vi lurte vel på, kommer dette til å treffe oss, og eventuelt når? Og vi vurderte dette fortløpende i ROF. Mot slutten av januar så kom vi til en erkjennelse at dette kommer vi til å måtte forholde oss til på et eller annet vis, men vi var jo usikre på tidspunktet. Og vi ga beskjed om at vi måtte begynne å øke beholdningene av smittevernutstyr 28. januar i 2020. Så var det slik at vi opplevde jo da at det var forsyningsutfordringer. Dette området i Kina som var rammet har på det første mye smittevernproduksjon. Men det kom også en erkjennelse av at i økende grad så ble passasjerfly satt på bakken, og transporten av utstyr inn til Norge ble vanskelig. Så vi har arbeidet mye med både innkjøp, ekstraordinære innkjøp, og transport av utstyr til Norge. Og det har vært en betydelig innsats for å få dette til. En av de innsiktene vi har er jo at i en sånn situasjon hvor man får en pandemi av denne typen, så forstyrres hele den globale forsyningskjeden i alle ledd. Og det har vært en viktig erfaring. Veldig konkret så kom det i løpet av februar tilbakemeldinger om at bestillinger som var iverksatt, det var vanskelig å levere på det. Våre kjente leverandører meldte om at de hadde vansker med å levere. Som jeg sa i sted, flyene sto på bakken. Det ble en global kamp om transportflykapasiteten. Og fabrikker var delvis stengt. Men vi opplevde også proteksjonisme. Altså, det vil si at også land som vi vanligvis samarbeider med i Europa, stengte grensene for eksport av utstyr. Og vi hadde en situasjon på et tidspunkt hvor det sto en mengde trailere på Svinesund som vi ikke klarte å få inn til Norge. En krevende situasjon, og vi også visste at det var veldig krevende å være ute i sykehusene og oppleve en mangel på utstyr og rasjonering av utstyr. Så er det også en annen ting som vi er verdt å reflektere over, det er det at vi har i Norge om ingen egenproduksjon av smittevernutstyr. Og det er klart at i en sånn situasjon så ble det en tilleggsutfordring at vi ikke kunne være selvforsynte, eller i hvert fall være delvis forsynte av utstyr. Nå ser dere et bilde av et fly, og det bildet er tatt 22. mars på Gardermoen. Og dette er den første leveransen av smittevernutstyr som ble flydd inn til Norge. Etter at vi da noen dager før etablerte et eget transportteam for rett og slett å bringe utstyr hjem. Så dette var et viktig øyeblikk når vi så flyet komme inn og lande på flystripen der. Jeg kan kanskje bare tilføre at det var jo en erkjennelse som kom til oss ganske raskt, at vi hadde satt mange ekstraordinære ordre, vi hadde gjort veldig mange kjøp. Så det var på en måte som å være på fisketur og få masse napp, men samtidig ikke få fisken opp i båten. Altså det vil si få utstyret hjem til Norge på norsk jord. Og det var bakgrunnen for dette transportteamet, hvor vår direktør for teknologi og e-helse ble satt til å lede det og har gjort en kjempebra jobb sammen med en rekke andre.
Så vil jeg også si at vi, vi som ROF-er begynte å samarbeide på tvers. Vi så at vi hadde kanskje litt ulik profil på lagene. Vi tenkte at vi står sammen om dette på tvers av regioner, på tvers av sykehus. Så vi begynte å kartlegge hva var de faktiske lagerbeholdningene. Og vi fikk en jevnlig oversikt, først to ganger i uken, og så etter hvert en ukentlig status på hva var lagersituasjonen. Og ideen med å etablere denne koordineringsgruppen for utstyr og fordeling var nettopp at hvis noen satt med større mengder noe, og andre hadde mindre, så måtte vi bruke utstyret på tvers på best mulig måte. Så den dialogen begynte på tvers av regionene, og det ble også sendt noe utstyr på tvers av regionene i en tidlig fase, tidlig i mars. Det var munnbind og det var smittevernfrakker hvor det ble delt på leveranser. Så kom jo også kommunene med i dette, om man vil samarbeide, eller denne ordningen som etter hvert ble da et nasjonalt oppdrag som ROF fikk. Oppdraget var rett og slett å kjøpe inn smittevernutstyr til hele helsetjenesten i Norge, inkludert kommunene. Så det har vært et stort arbeid. Så er det også slik at i forbindelse med det så har vi hatt en politikk på at vi sender mest mulig ut i regioner og kommuner, men vi har også etablert et nasjonalt restlager, et bufferlager om man vil. Og fra det lageret så hadde vi evne til å forsyne dette teamet som dro til Italia. Vi har gitt også utstyr til Forsvaret, Bufdir, Libanon nå sist, og det er kanskje særlig kommuner som har vært i en mangelsituasjon har fått ekstra leveranser fra det lageret. Det som vi var veldig opptatt av fra starten av var at vi måtte være trygge på at det utstyret som ble sendt ut fra den nasjonale ordningen holdt god kvalitet. Vi var jo kjent med at det var mye utstyr der som kanskje manglet dokumentasjon, og som kanskje også ikke hadde den kvaliteten som vi skal forvente. Og derfor så satte vi opp et system med kvalitetskontroll av utstyret. Og vanligvis så baserer vi oss på CE-merking, altså utstyr som er godkjent i henhold til europeisk standard. I denne situasjonen så var vi nødt til å gjøre ekstraordinære kjøp i andre markeder som da hadde utstyr som ikke var klarert i henhold til europeisk standard. Så det vi gjorde var at vi etablerte et mottakskontroll- og kvalitetskontrollapparat. Og her ser dere, og jeg har lyst til å vise det bildet spesielt av Katrin Lefdal og Karin Sæter som til daglig jobber med Martina Hansens hospital, som har vært med i dette kvalitetsteamet fra begynnelsen av, og som har gått igjennom, testet fysisk, undersøkt utstyr, og vært kritiske, underkjent, hvis de mente det var for dårlig. Og samtidig så skal vi være åpne på at man har akseptert her utstyr som ikke har holdt helt den kvaliteten som vi er vant med i Norge. Så jeg vet det har kommet reaksjoner på at noen ting synes man er for dårlig, og det er jo forståelig, og så har på en måte utfordringen vært å ligge, altså er det godt nok, kan det brukes, og hva kan det eventuelt brukes til da? Men det har vært, alt som vi har tatt inn har vært undersøkt av disse, og vi har også kassert noe utstyr som vi mente var for dårlig. Når det da gjelder utstyr som munnbind og åndedrettsvern, så er det jo viktig for så vidt å gjøre en fysisk kontroll av det. Se at det faktisk er tre lag, se at det er en membran, sjekke strikkene og knyttingene og sånt noe. Se at maskene faktisk passer til ansiktet. Men vi har også behov av å vite at filtreringsegenskapene var gode og i henhold til europeisk standard. Nå var det slik at vi har ikke et eget sertifisert testselskap eller testenhet i Norge. Det finnes noen slike i Europa. Og vi var i kontakt med ulike aktører som for så vidt kunne teste utstyr for oss. Og samtidig så var det veldig press
på alle aktørene ute i Europa, og tidsfaktoren var kritisk og viktig. Det ville ta alt for lang tid å få gjennomført den testen. Så det vi gjorde var å gå i dialog med Forsvarets forskningsinstitutt, som da har erfaring med å teste slikt utstyr, og som satt opp et testapparat utifra europeisk standard. Sånn at alt det vi har tatt inn av munnbind, det har gjennomgått testing ved Forsvarets forskningsinstitutt, og alt det vi har tatt inn av åndedrettsvern tilsvarende har vært testet ved Forsvarets forskningsinstitutt. Og de har laget rapporter til oss på alle produktene, godkjent det som kunne godkjent, og ikke godkjent det som ikke var bra nok. Og det er også utstyr der som har blitt luket ut og sagt at det kan vi dessverre ikke bruke, fordi det er ikke godt nok. Så jeg har da fått alle disse testrapportene på mitt bord, og til syvende og sist vært den som har sagt at dette kan distribueres ut i tjenesten. Så det har vært et veldig nyttig samarbeid, og de har stått på også på Forsvarets forskningsinstitutt i helger og levert fortløpende, for de også har visst at tidsfaktoren var viktig. Så vil jeg også si at noen som jeg har også lyst til å nevne i denne sammenhengen, det er Sykehusinnkjøp, som veldig raskt etablerte et eget innkjøpsteam som ble styrket og bemannet opp for å håndtere ekstraordinære innkjøp av smittevernutstyr. Her var man nødt til å identifisere nye leverandører. Her måtte man kontrollere det som var av dokumentasjon, gå gjennom dette, og ha også dialog med grossister og leverandører og spørre ut hva kan leveres og når kan det leveres. Og så har de kommet til oss i Helse Sør-Øst, og så har vi gjort de innkjøpene. Men det har vært en grundig kvalitetssjekk også i forkant, og jeg vil si det som er kjøpt gjennom den nasjonale ordningen, så er det relativt lite som har vist seg å være av for dårlig kvalitet, og det mener jeg skyldes at vi sitter med veldig kompetente grupper av innkjøpere som til dels kjenner leverandører, som har vært på fabrikker og som har mange års erfaring med å kjøpe inn akkurat smittevernutstyr. Så det har også vært en viktig faktor for oss. Så er det slik at vi har tatt inn ganske store volym nå i vår, og vi sitter med betydelige lagre av utstyr dels ut på sykehusene, men i særlig grad i vår region, da, på regionale lagre. Sånn at vi mener nå at vi har kjøpt inn, sånn at vi skal klare oss godt inn i 2021, med en betydelig smittetopp nå i høst. Og så kommer det inn ytterligere utstyr i løpet av høsten, og her ser en fremstilling av de volumene vi snakker om. Dette er altså kubikk som kommer inn av ulike kategorier av utstyr. Så vil jeg si at i tillegg så har vi også fått etablert norsk produksjon, så det kommer da i tillegg. Og så ser vi også nå at markedet begynner å fungere igjen, slik at grossistene våre og leverandørene våre, de er i stand til nå å levere også utstyr som kommer i tillegg til det som er skissert her da. Så man kan reflektere litt rundt dette med forsyningssikkerhet i helsetjenesten, og hvis vi ser på neste bilde, så har det vært en erfaring det at antall faktisk smittede pasienter sier lite om forbruk av utstyr. Det er sånn at når man har en pandemi, så er det veldig mange mistenkte de smittede. Det er veldig mange som man må håndtere som om de var smittet, inntil man får avklart det. Og forbruk av smittevernutstyr blir høyt, også når det er få eller ingen pasienter. Og det har vi lært ganske mye av, å se hvordan tallene blir. Og vi ser også at økt testkapasitet eller aktivitet påvirker forbruk av utstyr. Så det er noen viktige lærdommer vi har gjort. Altså, tidligere tror jeg nok at når man har tenkt beredskapslagret, så har man tenkt liksom at det kommer en pandemi,
x antal pasienter vil bli lagt inn på sykehus, og så ganger man det med x antal munnbind eller andre svern, og så har man en slags fasit. Men det som helt opplagt at sånn det ikke. Det en type pandemifaktor som legges over hele tjenesten, og som gir en generelt økt forbruk. Og det jo naturlig, og det jo sånn som det skal være, fordi at vi opptatt av å beskytte pasientene fra smitte, og vi opptatt av selvsagt også å beskytte oss selv mot smitte. Så det har vært en viktig erfaring å ta med seg videre. Så ser dere på tabellen her noen om status akkurat nå når det gjelder ulike utstyrskategorier som sier noe om lagerstatus. Jeg har lyst til å, når jeg nå har fortalt litt om hvordan vi har arbeidet med utstyr, så har jeg lyst til å si også at vi veldig kjent med at dette har vært krevende for medarbeidere. Det har vært rasjonering, det har vært manglende forutsigbarhet. Det har også vært ulike råd om bruk av utstyr. For eksempel så har på ulike tidspunkt så har ulike myndighetsorgan hatt litt ulike råd, og Verdens helseorganisasjon har hatt noen råd som ikke har samstemt helt med det europeiske smittevernbyrået, og så videre. Og andre eksperter har vært ute og ment ting. At i en sånn situasjon, som nok kan forklares noe med at det har vært en diskusjon om er dette dråpekontaktsmitte, er det elementer av luftsmitte i det, hva mener vi egentlig med aerosolgenererende prosedyrer hvor man har ment at man skal bruke åndedrettsvern. Så det har vært uklarheter her som har vært krevende for mange å stå i. Og det man ønsker seg når man på en måte står i front og møter pasienter med mistenkt smitte, og for så vidt også behandler pasienter som er påvist smitte, det er jo visshet og trygghet og at dette er avklart. Så jeg bare behov for å si det, at det ser vi har vært krevende. Så vet vi også at det har vært krevende å oppleve at nye produkter ikke er sånn som det man er vant med. Vi er vant med å ha et høyt kvalitetsnivå på utstyret vi bruker i Norge. Noen av produktene har hatt et lavere nivå på kvalitet. Og det har vært spørsmål, er dette godt nok? Og det diskusjoner vi har hatt. Jeg må kanskje berømme egentlig vernetjenesten her for å melde tilbake når det har vært spørsmål og som har kommet opp, så har jeg fått e-poster, og det har vi tatt tak i. Og vi har også kalt tilbake utstyr og sagt at noe skal ikke brukes. Jeg tenker særlig på sånn smittefrakker og sånn, hvor det har vært utfordringer med dekning bak rygg og knytting og forskjellige ting, som vi ser at nei, det kan kanskje brukes, men det har ikke vært god nok kvalitet. Så det har vært viktige tilbakemeldinger som vi har fått, og det har vi forholdt oss til. Så er det også sånn at det har vært episoder med utstyr som ikke har vært god nok kvalitet. Vi har opplevd at det har sirkulert en del utstyr som ikke kommer fra den nasjonale ordningen, men som også da man har fått en klarhet i ikke har vært godt nok. Og det er klart, det er også veldig krevende å stå i da. Så her får man tenke at innkjøpsavdelinger og andre har forsøkt å gjøre noe i en krevende situasjon. Og så er lærdommen av det at det er veldig viktig å være veldig sikker på kvaliteten på det man sender ut, særlig når vi opererer med munnbind og åndedrettsvern. Så det har også vært som sagt usikkerhet og bekymring hos ansatte. Det skjønner vi, og det har vært krevende. Så har det også vært internt i en region, men også internt i ulike sykehus, har det vært litt ulike kultur for eller ulike rutiner for bruk av utstyr, og det har også skapt konflikter. Måten vi som et ROF har forsøkt å gå inn i det på, det er at vi har tematisert dette på tvers av helseforetakene, sagt at vi må, og vi har pekt på Folkehelseinstituttet som den instansen vi baserer våre råd på, og sagt at vi må være lojale mot det. Det blir veldig krevende hvis det blir en type privat standard, og så prøver noen å være lojale mot retningslinjer, og andre opplever at man ikke er det. Jeg vil bare si at det er en diskusjon vi har sett, og som bare er viktig å snakke om og få på bordet og diskutere. Altså.
Så det er noen refleksjoner rundt det med hvordan dette har vært opplevd ute i tjenestene. Så skal vi også ha en diskusjon, mener jeg og mener vi på ledersiden. Vi må ha en diskusjon om beredskapslagret. Jeg tror ingen vil på en måte være uenig i at beredskapslagrene var for små når vi nå ser tilbake på situasjonen i januar. Vi har basert oss mye på et globalt marked som vi ser er veldig sårbart og kan kollapse i løpet av en uke til to. Og det gjør at vi må tenke enda mer grundig over hva trenger vi å ha på norsk jord tilgjengelig når en sånn situasjon oppstår. Det kan være egenproduksjon, muligheten for egenproduksjon, men også at det faktisk finnes utstyr på norsk jord som gjør at man kan unngå en situasjon hvor man opplever en mangel. Nå var det aldri slik at vi aldri gikk tom, men det er klart at det var rasjonering, og det var ansatte som opplevde at man skulle bruke utstyr hvor det kanskje var naturlig å bytte utstyr, for eksempel åndedrettsen løpte en vakt. Det var jo et utslag at vi måtte spare på det vi hadde, og det er klart, har man mer utstyr ved inngangen i en sånn situasjon, og mer buffere, så står vi alle sammen bedre rustet. Så det må vi ha en diskusjon om, og der er det nyttig med innspill også fra ansattesiden fremover. Her ser du for så vidt et bilde da, fra dette nasjonale felleslagret, hvor alt utstyret ble tatt inn, og det er ganske svære kvanta som er håndtert der. Jeg kan si at fra RFs side så har ansatte også stilt opp, altså hun som styrer med dette lagret nå, jobber egentlig i økonomiseksjonen, men har på en måte tatt på seg lagerfrakken og holdt en god hånd om alt utstyret som kommer inn og ut av dette lagret. Så det har vi lagt stor vekt på å ha en god logistikk rundt det, og holde orden på alle disse artiklene. Ja. Så det var kort om det, og så har jeg bare lyst til å i grunnen avslutte litt med et sitat. Jeg gikk gjennom litt sånn e-post, og det er rart med e-post når man kan liksom gjenopplive litt en stemning som var. Og den e-posten skrev jeg til mine ansatte i fagavdelingen EOF, som er påskehilsen. Og så sier jeg litt om den situasjonen jeg tror vi alle har kjent på de siste halvårene, som har vært spesiell og krevende for alle. Det skal komme en tid hvor hverdagen vender tilbake, og hvor de viktige sakene blir viktige igjen. På andre siden av påsken så tror jeg hverdagen gradvis vil komme litt tilbake. Samtidig skal vi alle måtte leve med en hverdag preget av SARS-CoV-2 i lengre tid fremover. Vi har sett begynnelsen. Vi aner konturene av dyret som nærmer seg og kaster skygger mot oss. Viruset er et slemt dyr, men i Norge har vi enn så lenge klart å sette halsbånd på det. Takk for meg.